Olli Edvardsen, men Risbakk I sikring. Ja, det flott gjort av Dauda Bamba, og da kan Taylor storme på her. Ha med seg Komson, og så over til Bamba, Bamba! Og I stolpen, og der Taylor, og han bommer ikke 1-0 til Brann! Strålende til Robert Taylor. Her Mats Solheim, prøver å stjerne foran, kommer ikke godt I den duellen. Det ikke sikring bak en, og derfor overtal Brann. Fin avslutning denne gangen av Dauda Bamba, som prøver å plassere den rolig og beherska. Og så får Taylor åpen kasse når han setter 1-0 til Brann. Ja, det jo Bamba og Taylor som gjør alt I det angrepet. Og til slutt et vekkspill via stolpen. Robert Taylor inn med sitt. Fra Stabæk her. Vi tar med Vettelsen først. Flott gjort av Vettelsen. Varmen på rett sted. Og så starter han på egen halvdel her. Dauda Bamba, Mats Solheim på etterskudd. Skal Dauda Bamba punktere dette for Brann? Så elegant gjør han det når måltørken over. Og se på Vettelsen uten scoring. Og dette gjør han flott og rolig. Dette gjør han nydelig når han drar den med såla si. Og fra høyre fot over til venstre, så kan han sette den da I tomt bur bak Markus Sandberg. Det noe med kylan og det å roe seg ned og bare utføre det der som vi så.